Dette vil jeg ha minst mulig av. Motorveien i Tyskland. Uendelige. Nei, det blir mest småveier nedover. På vei mot Lüneburg så bare svinger jeg av motorveien. Ja, ja. Stoler på GPS-en. Men for å komme til Lüneburg så må jeg ut på motorveien. Hvor jeg er nå, på vide veier, på vei sydover. Bare helt herlig. Da jeg fremme. Da må jeg finne meg et sted å være i natt. Og da jeg kommer til bobilplassen rett ved sentrum, så treffer jeg disse to. Truls og Hank fra Nederland, med sin ombygde brandbil fra 52. Look, this is modern, this is... Air cushion. Up and down and yeah, forward and backward. But that is that's very old. As I say, the power steering is here. And also the shifting, you have to double clutch. Okay, yeah. Can we go inside? Yeah, have a look. The hunt, come. Me first? Yeah, he's not always that kind. Okay. So, especially when there are people come inside, you know. It's quite new fashion. It's new fashion. there's a heater and a fridge and all you need. And hot and cold water. Hot and cold water. And then there's the loo. Yeah. And the bed. Yeah. Good quality. Yeah. Thank you very much. You're welcome. Have a nice summer. Yes, we need more sun. Før jeg går inn til Lüneburg en tur, så må jeg vise dere noe. Da jeg kom til Hirtshals, så oppdaget jeg at jeg skulle ta frem brødfjerde og ta meg et stykke brød. Og under brødfjerde så hang det et bilde fastklistret av en av barnebarna mine. Og etter det begynte jeg å lete litt rundt, og da fant jeg masse bilder som Pia og bror Ivar har fiksa til meg. Så at jeg ikke skal være alene på tur. Så da tenkte jeg skulle ta dere med rundt, fordi bilen min har blitt et lite fotoalbum. Her, soverommet mitt. Her henger det personlige hilsninger, vet du, fra familie. Og jeg er veldig glad i. Så henger de rundt omkring her. Overalt. Og det geniale er jo at dette her er med sånn post-it-lim, så det er bare så vidt det klever, men det sitter bra nok. Dette er et genialt tips til alle som har med seg sine kjære på bobiltur. Det sitter sånn post-it-lapper, og det er bare å ta igjen. Til og med på døra inn til doen og dusjen. Og her inne. Hver dag det skal inn i skapet her, her henger kjæresten min. Det er godt å se henne hver morgen når jeg pusser tenner. Så er jeg klar til en tur på byen. Nok en fantastisk trivelig tysk by. Og været skifter, som det har gjort hele tiden etter at jeg kom til Tyskland. Vintertur på motorveien, og så er det av på småveien igjen. Så kom jeg til denne campingplassen, ved en innsjø. Jeg fant meg en merkelig plass. Det er et lite ferskvann. Fantastisk morgenstemning. I dag har jeg bestemt meg for å reise til Moseldalen, så det blir 45 mil. Da er jeg redd for at jeg blir her en par-tre timer. Og nærmere 5 timer senere så svinger jeg inn på Knaus campingpark, som ligger ved akkurat der hvor Mosel og Rhinen møtes, ved byen Koblenz. Og her er det fint. Bare se på den plassen jeg har fått med. Ikke så aller verst beliggenhet. Og så går det en liten ferge fra campingplassen over til byen, så da tar jeg den. Og i bilen på den andre siden så sitter sikkert lille Globia i vinduet og betrakter denne merkelige skapningen av en båt. Og så plaskregner det litt, og så blir det opphold igjen.
Så jeg rusler rundt i denne koselige byen. Nok en vakker tysk by. Nyter det, virkelig. Så tar jeg ferja med den plystrende fergemannen over igjen. Så går jeg opp på restauranten på campingplassen og så ser jeg på TV at Island knuser England. Fantastisk, utrolig herlig. Og så rusler jeg ned i bilen og legger meg. Og i morgen er det Moseldal for alle penger. Natta.